Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Hallo, hallo. Hello, hello. Hello, hello. Yes. Yes. Ny dag, nye påfunn. Nei, det en ny dag. Du, kom hit, skal jeg ta og dra det i nasen. Nei, nå går jeg ut. Ja, med alle huksa vel ko jeg og Kevin pratet om sist. At vi hadde lyst til å reise flytt, ja. Ja, vent, sånn. Reise VR og se på en ny plass. Du? Og det har vi tenkt at vi skal ta og gjøre i dag. Kevin, hva gjorde du nå med bilen min? Er du driver med, da? Du kan jo ikke ha porten. Nei, det er ikke fælt. Du, ass. Kevin! Nå er du en skikk... Se hvor du driver med! Det der var ikke lurt, Kevin. Du? Nå har du gjort det store, vet du. Sånn! Nå kommer vi så endelig ut av den garasjen etter han der pøbelkåret her. Så der, ja. Jo, jeg må jo skrate til det der. Jesus. Så da blir det til det at vi reiser videre i dag. Vi skal som sagt da og se på en ny gård. Vi har søtt og sett mye nå da. Vi har vel kanskje slekt bortimot bestemt hus, men vi vil se først da. Ja, det vil vi. Så da tenker vi som så at det må være helt innenfor. Vi har sett veldig fine bilder, vi får bare dra bort og se selv. Yes. Skal man se. Man må ikke drive oss og kjøre med bort der heller, da. Du kan ikke blinke i en vanlig sving, da. Det var et kryss. Nei, det var kryss. Du kunne kjøre rett frem. Ja, ikke jeg. Jo, men det måtte indikere slik at du så. Nei! Tog! Ja, ja, Kevin, da er det bra å vente. Nei, jeg kjører på det her. Nye! Du og den der... Kevin! Sand! Jeg skal framføre deg! Pass til noe! Jeg må gå først. Sand. Du, ikke touch meg her nå. Du! Og den din her er så raskt i hans! Bare litt spillerom til litt moro jeg samheter i dag. Ellers så blir det en stille episode. I dag er det ikke så mye vi skal, men når vi kommer på den nye plassen... Da må oppføres. Ja da. Skal vi se her da. Brems, sier du? Jeg har kjempe gode bremser. Du følger ikke med det, vet du. Du følger aldri med det. Oi, hjelp! Jeg ser dette, er du trivende? Lille. Å, herregud. Nei, jeg tror jeg og Kevin skal fortsette å kjøre turen ned, så tror vi heller han bør se oss når vi kommer frem ned. Så da se oss med om ett sekund. Sånn, nå har vi begynt å nærme oss og ankomme nyplassen. Den tjukke skog. Yes, her er det veldig annerledes i forbehold til hvordan vi har vært vant med før i hvert fall. Ja, det tok noen timer det her. Det gjorde det. Skal vi se da om jeg kan veien her? Hadde ikke du satt opp her, ja? Da? Vi måtte bare sjekke ut den først. Ah, ja. Så her er det som sagt litt annerledes enn det man bare vant med frem til nå. Her er det smalere. Etter det jeg forsto på den annonsa vi leste, så er det med litt utstyr med på den gården. Og da tenker jeg som så at det da starter med det utstyret vi har fått tildelt. Og så tek med det derifra. Er ikke det ganske greit? Jo, det er egentlig det. Skal vi se denne vinden her, kanskje? Og da er det jo rom for utbedringer i fremtiden, men den gården her var faktisk veldig dyr, så jeg tror vi må selge rubbel og beta til utstyret vårt for å kunne få råd til å kjøpe den. Søren! Er det fiskedammer her, eller? Stopp! Ja, gjør det! Oi! Stopp! Du må rykke litt, vi kjørte feil. Ja, jeg ser det. Skal jeg kjøre fremst? Jeg så på alt annet jeg, vet du. Ja vel da. Jeg tror det. Skal vi finne frem her i dag. Slepp meg forbi da. Nei, men!
Oi. Vær så god. Herregud. Herregud, nei. For en kløne sjåfør. Jeg sitter og så ser meg rundt, vet du. Men en ting som er problemet med denne bilen min her, det er noe som er helt sikkert. Det er akselerasjon. Det er farlig. Ja, den er farlig, den. Ja, den nesten dreper meg hver dag, men der. Må ikke du kjøre på plenen til folk her nå, da? Jo da, litt sånn. Nei da. Du, nå må du se hvor du kjører nå, da. Så nå må ikke du drive og mase så fælt. Ja, du må ikke svinge inn i hekken til folk. Jo da. Stakkars folk som kommer vi som to surrehuer, vet du. Det var altså veldig smal vei her. Ja, du må se, vet du. Men nå sier GPS-en min at man skal til venstre. Oppe her. Ja, ja, det er riktig det. Jeg må bare... Kjøre på kanten da, vet du. Ja, ta den opp. Ta stopp litt. Her. Jeg må bare sjekke på mailen min at den må ha løp til å komme nå ved det tidspunktet her. Da skal vi få komme oss inn. Nå er vi nemme, Kevin. Du skjøyte ifra meg, du. Jeg vet det, jeg kjører ordentlig bil, vet du. Nei, jeg kan ikke tyve og sånn, du må vite hvor vi skal. Skal bare inn her, ja. Må du stoppe, for her er det port. Ja, jeg ser deg så vidt nå, da. Du, gå ut av bilen der. Ja, jeg må jo gå ut av bilen for å få opp porten, da. Nå må du ta så roen ned. Fy flate, Kevin. Ja, men du er jo så treik. Oi, se her, da. Ja. Åh, fløtt bilen du har. Ja, men nå må du slutte å stresse så her. Sand. Flate. Skal jeg gå ut og si her? Ja, men nå må du ta det helt med ro. Ja da. Nå er det voldsomt, og du stresser. Nei, jeg stresser ikke. Det er jo samme huset da. Som du er vant med å ha. Ja, det sier jeg. Men, jeg synes det lå fint til. Jeg får låse opp, så må jeg få gå inn og se. Oi, oi, se her. Sjekk utsikten ifra Stogo her da, Kevin. Ser du meg? Hello. Hello. Ja, jeg ser det. Vi får ta huset først. Veldig ja vel, vi har jo vært der før. Ganske likt hus. Ja da, men vi må gå jo gjennom og se. Er det noe nytt? Nei, søren. Ja, ja, greit. Garasjeutsikta, rett mot porten. Å nei, ikke bomull. Kjøkkenutsikta her var vel ikke akkurat slik kjempetoppers. Åh, så veldig spennende å stå og lage mat men, for fjellet. Men legg merke til en ting her. Dette er noe man klager på i prisen, se hvor du står i. Nei, gras i huset. Det der skal du i hvert fall klages på. Ja, nei, men dette... Ja, jeg ser det her. Ser meget bra ut, men det der klager på pris, altså. Og så ser du at det er noen busker her, som kanskje burde ha fjernet. Er du ikke enig? Nei, vil du det, ja? Ja, nå kom til å se bjørkitten her, var veldig slik spesielt spredd. Det blir så mye viten her, da. Åhåhå, se på det fjøset her, da. Ja. Wow. Nice. Her kan du bo her. Slå på lyset. Håhå! Du, slå tå du da. Åja. Her var det lyst og fint. Var det noe oppe her, eller? Ja, her står det traktor, Kevin. Hei, hvordan? Oppe? Ja, ja. Jesus, blind. Setor 7745 Turbo. Det er innenfor. Senator. Haha. Og... Ursus 1232 med lastapparat på begge. Oi, oi. Ha, ha, ha. Se på den, du. Dette er noe slik du kommer til å kjøre på. Jeg kommer til å bruke med deg, jeg. Du gjør det, ja. Så tydeligvis er det noe grasutstyr her. Vi må hukse på før vi reiser etterpå. At vi må teke at alle porter og alle dører. Ja, ja. Litt. Opppustningsnødvendig, det fjøset er da. Jeg så tvert over.
Setor. Igjen. For 90? Ja, 10-5-40. Intercooler. Nice. Den Oi, var fin. Den var veldig fin. Åh, har du sett på pickupungen, eller? Ja, det var det jeg sa. Krone. Den her er nice. Veldig fin å få med, da. Silo Kingen. Yes. Den er jo ellers svindyr. Men jeg ser på den at det mangler jo slåmaskin her. Oi. Bort funket. Ja, det er kanskje vi må... kanskje vi må gå bort. Ja, den... Maskinen her. Dette her er vel et verste, er det ikke da? Jo, det er det. Jo, men det kan stå ting her, men nei da, tydeligvis ikke. Men, jeg ble jo fortalt da, at det var ikke alt her. Der var du. Nå springer du fælt. Høyloft. Aha. Her har vi fullt oppsett, som vi kan få fylt og gjort det vi skal. Er det noe mer her da? Det var liksom, er det noe diesel her da? Utstyr vi har fått her da? Her er det jo sag og metalldeler og... Ja, jeg ser det. Her går det en veg, Kevin, den inn på gården vår. Hvordan går den da? Hvordan? Her, follow me, jeg er på andre siden av fjøset. Er det det? Hvor er du igjen da? Nei, jeg måtte bare se bak på fjellet her. Er du oppe? Nei. Nei, er du ikke. Bak fjøset. Kommer nå. Her kommer jeg springende. Der faller du, ja. Er vi ikke her? La oss følge den. Du er liten. I høyde. Du? Ikke tro at du er noe større enn deg. Se her, du! Oi! Du flyttet hodet ditt, da. Førrige eier har drevet meg her, da. Kjørt så mye at det faktisk har vært veg over vegen. Men det er helt greit. Fordi at det kan mødre han nyttet, da. Skrot. Æsj, det får ikke... Hei! Se hva som står her! Jeg skulle si hva er det her for noe. Det var ikke... Jo, hæ? Vent, jo. Ja, det er det. Det er jo Jodseby. Starter den her. Du har ikke sett deg inn der, søren. Dårlig deal. Oh yeah, han går med, vet du. Den var kul. Jeg skal se bak her, kanskje det er noe her. Hvor du er en? Ja, fjellet var det bak her, ikke noe mer. Hvor dette her, er det for lagring til bunter, eller? Kan man bestemme selv nesten det her. Ja. Ja, det var veldig fint, altså. Ja, ja. Ja, jeg likte spesielt at det var en vei over veien. Ja, det synes jeg med å være helt innenfor. Kult. Lur på hvordan veien her går, jeg har ikke vært... Nei, jeg har ikke vært her før, det er ikke rart ikke jeg vet. Nei, skulle ikke si det. Du sa, jeg har jo vært her før, så hadde du visst da, så tenkte jeg bare, hæ? Ja, jeg mener det samme hus da, huset er jo likt. Drømt, tenkte jeg. Men du vet, det tre her, det står veldig dårlig midt i veien her, det var litt dårlig plassert. Jeg ser det. Men det er mye vi kan ta for oss fremover, Kevin. Vi kan rydde og lage dette her til våres. Ja, nok ved jeg var i hvert fall her. Ja. Så jeg tror nok da at vi kommer til å ta litt slike små ting og rydde og lage ting kanskje litt bedre og... Ja. For dette her... Det er jo drivet min i der. Mø! Åja. dette her, når vi har kjøpt dette her, så er det jo... Dette her må jo være helt topp for oss. Det her, ja. Lite. Skal betale lyset. Og trøngt. Ikke minst, her er det ikke noe slik her megastørrelse på gården. Jep. Jeg likte alt her, egentlig. Jeg likte alle aspekt. Oi, søren. Ja. Nei, men... Har du... Hva er du driver med, Kevin? Døra står fast der, ja. Glem det. Jeg fiksa det. Sånn. Har du sett at det er en dam her, eller? Ja, jeg så den i sted. Nei, men... Hva er galt med det her, da? Er det galt med lyset her? Hvor er det nå? Der! Glem det. Nå gikk det av. Du driver med mye rart, tror jeg. Ja, jeg sliter med lyset her. Sånn var det lukket her. Jeg gikk inn på mjølkerommet, ja. Og så gikk den her da, vet du. Eller var det vask? Du, ikke steng inn her. De har mjølkerobot, Kevin. Her kan vi drive med ordentlig oppsett. Å, herregud, det er det gjort det. Har du...
Slutt å stå og se på meg inn i ruta der. Jeg vil ikke komme inn, du lukter. Er det noe lukt her, så er det odøren til deg selv. Ja, men det er morsomt. Men det er jo... må jo se ordentlig her. Hva er det? Das was. Nei, diser er det. Så er det så høy. Her går det veg. Så jeg i sted. Denne var humpete. Hva er denne her? Ja, det gjør ikke det. Skal vi springe hele veien? Ja, nå må du se litt. Nå er jeg jo her for en grunn, da. Det må være lov. Må se her, da. Du løper veldig rart. Du vingler sammen tilbake med beina dine her. Se her! Her er det... Åh, nå får jeg ikke gå helt inn, da. Dette er ikke vårt. Ja, bø! Sånn, ut igjen. Men det vi har naboene. Så går det inn likevel av din juk. Ja, men det kan vel ikke være skadelig, bare se, da. Dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun. Hm. For. Yes. Og så har han... Veldig rart. Lødd, og så har han lødd frem. Ja, jeg så, jeg så det der. Så måtte sauen, ja. Sauebonde, det. Hallo, saue. Bæ, ja. Men det er jo greit. Helt innenfor, vi vet at det bor folk her. Da slipper vi å tenke på det, at det kan bli problemer i forbehold til... Der er huset, sier jeg, ja. Ja, vi får kanskje ikke drive og se for mye, da. Men vi kan titte litt. Han drømmer vi hokst, sier jeg. Faktisk veldig fin gård. Ja. Vi får titte pittelitt. Taillight House litt titting, men ikke mye. Nei, men er det så viktig at den har fått opp lyktstolper her? Nei, men... Se her, da. Det er det første jeg har sett noen gang. Kjører fint. Ja, det er hårdt å se. Ja, nå skal vi ikke... For mye, Kevin. Shhh, ikke si det. Shhh. Vi skal bare se. Da. 5.15? Se. Ja. Jeg må ut fort. Ja, men nå tror jeg... Vi skal ikke ut fort til meg her. Men det er kjekt, da. Da vet vi at vi har naboer. Det er en fastsatt nabo her. Det er helt greit. Forhåpentligvis. Ja, da. Det er det nok. Må ikke du jinx... Du, hvor er du? Der er du. Det er du så flink til å ikke jinx alt. Nei. Men, som sagt, det var fint der. Han har jo porten sin opp inn, da. Ja, han må jo forholde seg porten oppå, da. Ja, ja, men da er det jo det er det ikke slik at han sperrer folk ute, da. Nei, så den porten er veldig mye. Ja, ja. Du, nå ser jeg ikke det her lenger. Hvor er du hen? Jeg sprang snarveg. Du er rett bak meg. Ja, men åh, så liten. Du! Der er du! Prate mye om å være liten, din bærefjomp. Morsomt. Du, ikke stopp der. Men som sagt, ser veldig bra ut, altså. Jeg tror... Kan vi ta en tur bare for å se litt i byen her, før vi drar? Ja, ja. Vi har god tid. Vi har ikke noe vi skal stresse med. Morsom, det. Hm? Jeg som stresser hele tiden. Ja, du, ja. Du gjør meg jo... Jeg leter, Du, yes. Du gjør meg huggør til tid, du. Det er ikke tull, altså. Jo, det er tull. Men vi må jo beregne med det da, Kevin. For nå har vi jo sett at vi må jo faktisk... Jeg må bare sjekke at jeg låste her. Ellers så begynner den der husgreia sint. Det var låst. Oi! Ja. Vi må jo beregne litt innkjøpt utstyr her. Ja, det må vi nok. Så vi er ikke helt fri. Men herregud, jeg har egentlig bestemt meg. Ja, du har det. Du har nok til det. Har du en? Hva tenker du? Nei, jeg likte det her, jeg, da. Ja, det var det hjemme jeg gjorde. Det er fint å være her også. Herregud. Når bilen min... Nei, når bilen min sto i sportsmodus. Nå må du ta oss og vente. Jeg må ha porten her og sånt. Jeg kjørte feil, skjønner du. Ja, jeg skal rygge opp på en plass bak her. Må ikke du komme rundt svingen her, da. Sånn, ja. Her skal jeg se hva det er for noe. Jeg får låse porten her med, da, for dette var jo låst før jeg drog. Oi, oi. Sånn. Det var nesten en trapp mindre, det. Da var det, ja. Skal vi se inn her. Hva er det her? Hvor er du henne? Jeg kjørte opp plassen du kom med nå. Opp her. Der. Her er det jo... Så du kan selge her, da. Ser det ut for.
Ser som det hus her også, inn døra der. Skal jeg gå inn og se om kanskje jeg kan komme inn? Er det noe her? Der er det nok ingen. Så du, oi, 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 nei, tror jeg går, jeg. Det var mye søppel der. Ja, se på alle flaskene der. Det er nok en som har vært glad i flaske som har bodd her. Den skal jeg holde meg unna. Oi, det var høyt. Ja, ja. Men her er det jo visst at de begynner med litt andre ting ved siden av, og høster inn og slik, så er det jo hit med må for å selge, da, så. Ja, det må vi. Om det ligger litt tomgods, så skal han ikke avskrekke folk for det. Skal jeg oppbrenne? Jeg tar ned. Det kan du gjøre. Skal først bare følge veien og se, før jeg kjører ned her igjen. Oi, det var fint murhus. Ja, det var faktisk ikke så verst. Inn her, da. Men for passus nå, som ikke kjører for mye på kanskje privat eiendom. Ja, det kan være det sånn som et hus, det der, skjønner du. Kanskje jeg bør svinge ut. Ja, jeg tror man skal gjøre det. Er det nesten ikke bremser i den der Subaruen din, eller? Nei, men du flyr jo foran her som en flue. Flogo? Ja. Jeg får snu, altså, for jeg kjører ned til shoppen her, holdt på det. Ja, det tror jeg vi gjør. Aha, smart vei. Prøver du bare å se litt her, jeg. Ja. Fjum. Han her med hva innom oss og snudde han, det er tydeligvis den verste mannen. For her er det løfteboker og styr og stelle ute. Kanskje det er en man kan utnytte litt reparering og lik. Det kan vi nok. Jeg har sett på det mange hus her med stålpiper. Ja, så. Ja, stålpiper på til VA-ovn, sikkert. Ja, sånn, ja. Her er det, vet du. Oi da. Var det her butikken da? Ja. Ser ikke sånn ut, men det er her. Det har vært noen å tagge. Hvor i alle land og rike da tagget bort på her? Skal vi se på det da? Og der, ja. Days, er det der det står? Ja, eller Dale. Hopp. Skal vi se bak her da, hva er det noe her, må tro? Bare en vei, ja, bare en vei. Det er ikke så mye verktøy han har brukt, den der verste mannen. Det er noe jekk og sveiseapparat og litt i børse. Holder jeg noe olje der også? Her står det et lastapparat. Smøring, ja, men i alle dager. Hæ, der ja. Her står det badekar og en stol her. Badestol? Skrotmann, sier jeg bare. Her er det mye rot da, så her, gammel pinnevei jo. Ja, jeg så det. Du får tatt den i bilen. Her er det masse ved. Ja. Kanskje man skal høre med når man får kjøpt ved i tonn. Jeg tror jeg nok, jeg. Ja, men vi må jo hugge og lage den selv, da. Ja, det må vi nok. Er det, hva dette er for noe, da? Nei, her står det en støvsuger. Nei, du kan kjøpe tygges her, Kevin. Å, nei. Jo. Farm Funny Stickers, og så er det tygges. Ja. Spa, står det her. Og du er bortatt i bilen alltid, ja. Ja, jeg venter på deg. Jeg vil kjøre den litt ned her og se, for det så veldig tøft ut nede her. Her er det en nytt hus på gang, ja, ja. Ser du? Ja, det var det jeg sa i sted. Her er det trangt her, på denne muren her. Her er det Lime Station. Faktisk. Ja, jeg ser det. Det var en veldig smal vei her. Derfor tar jeg det rolig rundt kanten her. Der, ja. Det gikk fint. Så svinger vi inn her. Blir noen rotete folk her også, altså? Ja, det er det overalt. Da var det et dødt tre der. Det er jo ingen som klipper pleien, altså, gjør. Kanskje vi kan gjøre det? Ja. Kanskje vi kan ta det som er litt av biintekt på siden, ja, reise rundt og rydde litt, og... Det var ikke dumt, tenker vi. Nei, jeg er smart, jeg vet. Hvor mye jeg tenker litt her, vi kom vel derfra, vi vil. Her er det mye... Ja, da kan vi kjøre den her, vi da. Her var det mye busker som er daue også. Ja, det sa jeg også akkurat. Nei, ja, nå må du nesten få farten min litt. Ja, nå må du nesten. Jeg vil se resten av byen. Resten av byen? Ja, men det her er spennende. Ja.
Er det meg i byen? Jeg vil inn i byen. Nei, jeg vet ikke. Ja, jeg tror det. I følge min Google Maps, så sier den i hvert fall det. Så her er det mer jord, da. Ja da, ja da, ja da, ja da. Jeg skal komme. Ja, jeg ser det. Kjører der. Veldig uvanlig sakte til å være deg. Ja, men i dag, vet du, så skal vi ikke stresse. Nei, jeg skal bare se. Det ser ut av at her driver jeg med noe avling vi aldri har drevet med før. Nei, det er sant. Skal jeg gå og stoppe og se på? Hva er det for noe? Det er bra å svinge. Trikale, hva det er for noe? Ikke spør meg om det. Det er feil person å spørre. Det var rart. Jeg kan stoppe her ved siden av pinneven og vente på deg. Ja, du må nok bare vente litt. Oi, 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 oi. Her kan jeg gjerne vente. Vi prøver å utnytte tida litt. Jeg var ute til å se. Her var det fint her. Å, her var det tøft grasjord. Det var fine fjell. Hvor du er nå? Du har kjørt helt ned der. Ja, ja. Jeg ser på fjellet. Det var veldig fine ned bakken her. Ja, vi får vente da. Å, ja. Jeg kommer etter. Bare pass på siden du kommer så fort. Nei, jeg kommer ikke fort. Ok, fint. Da kan jeg se det rolig. Hvis du kommer en sving der, så ser du på fjellet hvor fin den er. Akkurat rundt der, så ser du. Oi! Se her, ja. Ja. Her var det jo kjempefint. Jep. Og hva som står her, da? Står den der? Dette var soya-binste. Ja. Det vet du hva er. Det vet jeg ikke hva er. Men det er bare så også forandret ut, plant uten. Her er det et jakttårn, så det driver nok å jakta og styre her. Det var det jeg visste, det var noe mer her. Og det var høyt, hva er det her for noe? Vi får stoppe ned på og se. Dette er på venstre hånd. Det er jo bare mais. Jeg skulle ikke si det, at du vet jo godt, det er det der er for noe. Jesus. Oi, se på det døde treet der, da. Hvor det står, da? Rett frem er svært brunt tre. Skal jeg våge meg ned her, da? Til bordet står det her. Oi, beklager. Nei, men. Den fikk ikke stoppet. Og den der. Skal jeg skjøre her? Ja, man kan stoppe og gå ned, ved. Jeg kan stoppe i bakken her, ja. Jeg har ikke sett noen bil der, så jeg regner med at det er fullt mulig å stå litt her. Og akkurat der, vet du, den verste plassen du kan sette bilen. Ja, ja. Og det er åpent her. Å, men se her, da. Oi, sant, kanskje jeg må være forsiktig, men det går fint. Det er jo utstyr her, jo. Masse bunt er det her, da. Å, Kevin. Oi, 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 haha. 3-3-retten. Kjenner du at den, eller? Den der, ja, den er fin. Hadde ikke du en slekka en? Åja, ja. Fy, oi, se på huset. Oi, oi, oi. Er det kalveboks? Hold på å si til hunden, men det er det i hvert fall ikke. Ja, det er til kalv. Ingen her inne ser jeg i hvert fall. Kanskje jeg ikke bruker å se inn i dørvinduet. Jeg tror du skal være forsiktig med deg, ja. Hæ? Nei, jeg får ikke løte øfne dørryten, han er låst. Er det noen dyr her, må du dra? Ser ikke sånn ut. Oi, se en femte! Jeg må inn og se. Hvor er den da? Her, borte, her, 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 her. Jeg tror jeg sprenger motsatt vei i forhold til deg. Å, det var bilen min, det der. Du, så meg akkurat, jo. Nei vel. Greit. Jeg fant meg femten alene, ja. Å, det er samme femten, jo. Femten. Fy flate. Se, fint, fint, fint. Og så samler du traktoren som du har sett. Nei, ikke den her, den bak der. Det er det samme. Ja, men vi gikk bare gjennom her i sted, vet du. Ja, du forstod ikke, men det er greit.
Vi skal bare gå litt ned her og se. Vi var her jo et vis da. Her tror jeg kanskje huset er. Ja, det var der du var og tittet på ruta i sted. Nei, det var ikke her. Er det folk her da? Får du blitt å komme inn, eller? Ser ikke sånn ut. Nei. Jeg tror ikke vi skal drive og forske til meg på dette, ikke min. Kom igjen! Se her, her var en litt spesiell anlakkål. Her er det enda mer kalvebokser. Den så oppå møkkakommen. Den var full! Jesus! Jeg tror det er kanskje trenger litt hjelp. Var det noe inn her? Nei. Nei, tomt. Her er det litt hus, også. Jeg så det, men jeg tror vi skal forlate det her, for det er jo privat eiendom, Kevin. Jeg vet, jeg måtte bare si, jeg vet. Så springer vi igjen, slik at hvis det kommer ut, så er det du som blir tatt. Ja, det er greit, det. Ev! Åh, typisk Crux. Jeg måtte se inn i bilen din, jeg. Hvorfor det? Jo, bare for å ha gjort det. Jeg skal legge foten bort til den der murkanten her, så flink jeg er. Du gjorde det, ja. Ja. Ja, men det var veldig fint her. Herregud, for et map. Der er jo det, det var i stedet her. Ja, ja, du kjører forbi Samregården enda. Nei, her var det topp, jeg tror da. Jeg tror nok det at de kommer til å gå for dette røyken. Jeg skal snu her, jeg tror vi kan snu tilbake igjen. Er du ikke enig? Ja, gjerne for meg. Er du bak meg? Nei. Ja, ja, jeg er langt borte her. Du, ass. Fy. Nå får jeg ta det alt nå, da. Sånn. Men jeg tror det er at vi kanskje har sett nok for denne gang. Vi kan ikke drive oss og titte alt for mye. Fordi at da, vi må ha litt til nysgjerrigheten og litt til senere begivenheter. Er du kjenig? Jo da. Kommer du der? Ja, jeg måtte bare stoppe og se litt. Ja. Ja, du forresten, når vi kommer bort på det her, ta stopp der. Jeg har stoppet. Jeg har lyst til å se litt når vi kjenner at den er brud der. Ja, nå tar jeg bare en annen vei rundt, men du kommer til å se broa for det. Ja, du skal jo over nå. Nei, ja da, det er en bro her også, ja. Og her, ja. Hold på å kjøre elva. Så her, du. Her var det fint. Jep. En fin fjord, da. Kanskje det er fiskemuligheter her, da? Oi! Men hva tror du? Jo da, det er nok det. Hva du har gjort nå? Nei, jeg kjørte inn en busk bare. Der står du. Er du drøm inn i der? Det vil du ikke vite. Du var ikke på do, håper jeg. Nei da, da hadde du visst det. Container stod du der da. Søren! Hm? Ja, ja, greit. Jeg kjørte feil, men jeg bare følger veien. Jegertårn her også, det er nok mye jaktfolk her. Ja, det er skau, så. Ja, men da, nå må vi hva du kjørte inn ennå. Bare følg veien, så møter du meg. Jeg står i svingen her. Der er bare følg veien. Nå må vi nok dessverre gjepe litt, fordi at nå har vi brukt litt vel lang tid, ser jeg. Ja vel. Vi må bortatt, vet du, vi har jo egentlig litt arbeid å gjøre med meg, da. Ja, ja, å, men det krysset her, altså. Var det her med å komme? Ja, det var det. Ok, her med det er slik død buske. Ja, det er det. Hmm. Jakthold her, da. Ja, ja, da vet du. Da er det ikke så veldig mye annet for meg om Kevin å gjøre da, enn å kjøre videre, komme oss tilbake satt, til der som er hjemme nå i hvert fall. Så da, bare se oss med om ett sekund. Ja, da er vi tilbake satt her da, Kevin. Jep. Det var litt trist å komme tilbake satt her nå, synes jeg. Synes du det?
Synes du ikke da? I forhold til hva man har sett frem til nå? Jeg liker meg overalt det. Jo, men jeg likte det der veldig godt. Du, nå må ikke du kjøre så voldsomt. Hæ? Ja, men nei, det gjør jeg vel ikke. Du kjører jo langt. Holder bare 128, da. Det er ikke mer enn det. Akkurat. Jeg tror det er feil, da, søren. Du kjører jo som du skulle ha støle på denne bil og bensin. Hvordan vet du at jeg ikke har gjort det? Wey! Å, herregud. Den bilen din er ikke bygd for den farta der. Jo, er det vel? Så, det vi skal gjøre nå, er det at vi begge vet at det ligger litt arbeid oppe i og grisen, så vi skal ha en tur dit. Å, herregud. Og få rydda litt, ordna, så tror jeg da at vi bare skal ta og bare se over alt hjemme, at ting er i orden. Nå kjørte du i hvert fall feil. Jeg vet det, jeg skal svinge i baksteinen her. Ikke kjør på det jeg gjorde, det jeg gjorde til en Harry. Ikke ta oss og trigg han nå. Jeg har offroad-bil, jeg vet jeg kjører på ja, plen. Men ikke trigg Harry nå, vær så snill. Slapp av det da, jeg ikke gjorde det her plen. Det er ikke hans en gang det her, det er jo eid av en annen mann. Hvis at Harry begynner å mase på et eller annet nå, da er det din skyld i hvert fall. Ja, sikkert. Og det kommer jeg til å si til nå, hvis han kommer om noen julekjøring, da kommer jeg til å si det at du unnskyld meg, men det var Kevin. Gå til han. Ja, ja, ja. Det skjer ikke. Hvorfor i alle land og rike står traktoren min ute her? Det er ikke traktoren min. Hjelp meg! Kevin! Det gikk fint. Det der... Det er Harry. Det er Harry, han... Du, han kommer etter det. Han sto, og så på det, vet du. At ikke du kan høre på meg noen gang. Skal jeg høre på deg? Fordi at du kjørte jo Jonas. Jeg mener, hvordan skal jeg vite det da? Juk. Han var jo ute og kjørte da. Jeg stikker og fresker. Jeg kjørte ikke på Jonas. Jeg skal ikke bare borti der du driver nå. Nå skal jeg ta en Kevin. Så skal du få løte å handske opp med en Harry. Så skal jeg komme min med. Ok. Hva så her da? Haha. Hello. Så følte det der og der og der. Om å drive med Harry alene. Det går veldig fint, ja, altså. Du er du som klager over ingenting. Klager over ingenting? Kevin, ikke forlæt meg. Ikke... Haha! Ikke dra med deg inn, da. Jo, det skal jeg gjøre nå. Nei. Jo, siden du er der. Nå kommer han nå, sånn at du vet det. Jeg kjørte vekk, jeg. Nå skal du være snill. Nei, nå kommer han. Jeg kjørte hjemover. Jeg kan snu, jeg er greit. Stakk du tå nå igjen? Ja, absolutt, gjorde jeg det. Hvorfor er det rumballer her at nå? Det vet du ved den radioen jeg sist, jo. Åh, men du krydda i bok. Åh, flate. Ja, det... Han ligger foran meg, han så pasta, du. Jeg tror vi nok sier det slik at de har bestemt oss for å flytte. Ja, ja. Det er ikke noe å tenke på en gang. Her, her skal vi bort ifra. Nei, bilen min! Harry, gi det! Stopp! Harry! Harry, stopp! Stopp! Du, jeg tar oljeslangen din. Stopp! Jeg klipper oljeslangen din. Slepp ned bilen min. Gjør det. Slepp ned i bilen. Og så rygger du fint bort, eller så klipper jeg slangen din. Han hørte på meg. Tusen takk. Det var snilt. Han prøver å kjøre på meg! Kevin, han hørte på meg. Du, nå skal du komme deg herfra. Det er faktisk første gang Harry har hørt på meg. Du, gå vekk. Han, gjør det, fortsett med det der. Du skal ikke være imot meg, du da. Hæ? Imot det? Jeg sa til deg, fortsett med det der, for da kan jeg få tida til å få ut den der skuffa som du har sett så tåpelig. Åh, jeg trodde du mente han skulle drepe meg. Nei. Jeg skjønner ikke hvor du har drevet meg her. Hvordan er det du har fått til det der? Nei, hva da? Den skuffa! Oi, nei, jeg bare heiser den opp, jeg. Jesus, altså. Sånn. Aha, hi.
Hva du kan drive med her? Jeg bare jager den vekk her fra deg. Det er bra. Skal jeg rydde litt i dag? Han har med seg en bunt for å ta meg med alt det må si. Du, gå vekk! Har med seg en bunt? Ja. Jeg kommer til å kjøre på han. Du, nå må ikke du gjøre noe... Du, han jager meg med bunt. Jeg må jo skjære hytta hans. Nå må ikke du gjøre noe som skader deg selv, fordi at da blir det ikke bra å fremover hvis at du får bli skadet nå. Jeg tror ikke jeg har det valgt neste, jeg må bare kjøre. Ja. Hvis jeg velter noe, så velter jeg. Han er litt sint på deg. Jeg lurer på det, din gjøk. Det er første gang at Harry faktisk har hørt på meg. Jeg kunne si ifra til henne, og han hørte på meg. Jeg ble helt imponert. Men det er bra, da er det lettvint for oss å kunne stelle dyr i dag enn for meg da. Men tilbake satt til gården, Kevin. Jeg tror dette der er så banka så det går an til å få det, ja. Så at vi kjente å flytte dit. Der har vi tydeligvis nabo og slike ting, og da er det greit. For da vet vi da at der er det som vi kan få jobbe av dyr i tre. Han velta. Velta han? Yes. Klikk han igjen. På jorda hans her, jeg bare snakker. Åja. Jeg måtte bare få meg på hvor det var. Veldig norsk. Ja, nå må han nesten ro ned og dra hjem sånn at jeg får slappe litt av her. Nå gjorde jeg en feil da, vet du. At du skal slappe til. Hvis han reiser hjem, så skal ikke du slappe til. Du skal komme hit. Slapp av du nå. Du er ikke driv å si slapp av til meg. Hysj. Kevin, husk på deg selv. Hysj. Sa han noe å prate om. Jeg sa da at du... Ja, jeg hørte alt og sånn. Ja, du husker på meg da. Du! Fordi jeg hadde lyst til å si husk til deg. Hva du driver med å komme her kjørende? Ja, jeg må jo da. Uæ! På gården er min. Sånn. Gården din? Ja. Skal du bo hatt? Ja. Da blir det Kevin og Harry på en ny eventyr. Du, ta porten da, til vi kom inn. Ja, ta porten da. Jeg driver og skal ha ut en traktor. Jesus. Nei, da tar jeg ikke opp der, kjører jeg rundt. Fy flate. Åh, lord. Jeg skal ha med meg ut den der hengeren, så jeg får kjørt inn helm da, vet du. Ja, greit. Gjør det, du. Å, nei. Og du kunne jo faktisk tatt valtrene din, da. Og så kunne du kjørt... kjørt vatten. Nei, men... Du trenger jo ikke det til nå, da. Trenger det ikke vatten? Da er det nesten full. Nei. Det gjør det ikke. Vi må se, da. Ta med den. Nå står porten øpe inn her, fordi at det gidder ikke drive å snurre natt, bare for at det er verslet her. Da kan jeg lukke den. Ja, men jeg skal jo inn natt med traktoren, Kevin. Det er jo ikke vits. Da må du ta den opp igjen. Du er en skikkelig slekt der portvakt. Ja, det må jo være det. Der fikk jeg løt å fylle strå. Men da tror jeg det at det jeg og du skal gjøre til neste gang, er at vi skal kontakte alle kommunale distanser, og så få lagt ut gården vår for salgs. Den tror jeg kommer til å bli selt som varmt vetebrød, skal jeg bare helt ærlig. Tror du det? Ja, jeg tror ikke vi har noe problem med å få selt den gården her. Det er en gutt innarbeidet gård. Det er mye utstyr med selme, rubbel og beta. Det er nylaget jorder. Det er så mye positivt med den gården her, så jeg tenker som så at denne her får vi selt med en gang. Ja, ja. Du hadde ikke trua på det der? Nei. Ja, men det er sant. Vi kommer til å klare dette her. Ingen problem. Men vi må jo få tak i takst, da. Så vi skulle jo egentlig ha hatt en takstmann. Til å komme oss og ta i takst så garn. Du kan ta det selv. Nei, men jeg kan tenke meg at det må jo være ganske mange millioner av dette her. Ja da.
For det er jo i den forstand da, at vi har jo kjempemykje utstyr. Ja. Også så mykje dyrt. Ja, det har vi jo. Ny Massey, nesten ny Valtra, med Big Bruten. Syntracken, den er jo spildrande ny, den skal bare få løte å reise. Skal bare låse porten der. Så jeg tenker som så at dette her vil være lett solgt. Yes, da er det låst her. Er det fri bane her, eller er det folk her? Nei da, bare kjør. Jeg kjører rundt det. Øh. Jeg vil se en siste tur i dag, vet du, slik. Hvis det er sånn at vi finner ut at vi skal flytte, vi vet jo hvor spontane vi plutselig blir. Ja. Og da er det jo i den forstanden at da kommer jo vi bare til å reise. Ja. Men, enkelte småting morgenen stod opp i først. Der er du, ja. Å, herregud, Kevin! Hæ? Har ikke du en ny bil? Jeg jo. Jeg bare så du høppa, tenkte jeg. Å, ja. Det understellet der, stakkars bil, tenkte jeg. Nei, det er klart, sa du. Hei, skulle vi sagt det her? Nei. Jeg har så god motorbrems, se på den bilen min. Herregud! Jesus, altså. Så bra. Den bilen din der. Har ikke du hatt at porten? Jo, jeg hadde den i sted, jeg, igjen, før vi dro. Hadde du det? Ja. Å nei. Posten! Bare reklame. Ingenting å ta vare på. Det er vel lov til å ligge. La det brenne. Hvis du husker du, ja. Oh, Jesus. Ha reklame, da må du gå ned og hente den selv. Nei, det er skremmende. Nei. Det er... det er ingenting som har skjedd der. Du! Ja? Vi kan ikke gå inn. Hæ? Han står i vinduet oppe. Hæ? Harry står i vinduet i andre etasje. Jeg ser ingen, jeg. Å nei. Du prater om noe? Han står bak vinduet der, jeg så han før han huket ned. Jeg ser ikke en eneste mann, jeg. Å nei, jeg lot porten min stå oppe før vi dro. Garasjeporten. Det var lurt, Kevin. Men da er det ikke noe annet å gjøre, da. Jeg kjører rundt tekken her, så skal jeg stoppe bilen, altså. Ja, så her, ja. Her står jo traktoren, altså. Ja, det var det jeg sa. Ja. Kjør! Det gikk ikke, men... Kom igjen, fort deg. Fort deg. Æsj. Sånn, det møkte vann der. Ja. Du, vet du hva jeg har gjort nå? Nei, han så meg i vinduet. Nei, hva? Nå har Mø skrevet det der flyttepasset våre så utenlig at er du klar over det? Nei. Følg med, Kevin. Slå til lyset dine. Jeg har aldri hatt på lyset, ja, så det er greit. Og så er du ikke driv med noe rusing med den bilen din. Jeg må jo kjøre med den, ja, greit. Og så stopper du her, og så tenker du deg livet helt med ro. Ikke driv med noe. Ja, men vent litt. Det er greit, da. Greit. Lås. Jeg har låst bilen min, så den er... Ja, der låser jeg min, så han ikke har noen sjanse til å komme inn der, i hvert fall. Nei, bilen er låst, så det er ingen problem. Men nå har vi jo et problem, da. Jeg tenkte ikke du veldig lenge på. Nei, men jeg bare tenkte deg at vi skal se på jordet vårt. Det har jo vært kjempefint.
Jeg bare tenkte det, at vi skal flytte, så... Men han fikk det jo ikke med seg. Jeg kan se den, jeg. Han vil nok se det en eller annen gang. Ja, det... Men... Jeg skjønner ikke hvor du ser den hen. Løp, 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 løp. Pass deg! Pass deg! Kom igjen! Rett bak hekken. Nå måtte du, ass. Det der. Ja, men jeg ser han ikke. Hva er det du... Du er blind. Det er så armen hans gjennom hekken der. Og hvor er armen min du så, da? Ja, gjerne gå, og så blir bitt av hodet. Greit for meg. Jeg venter her. Ja, ja, men må jo prøve å komme oss hjem, da. Ikke noe han er der. Ja, men det er det jeg driver og sjekker ut, da. Jeg har jo ikke sett mannen. Jeg så han i vinduet, da, jeg. Jeg så en traktor, jeg. Ja. Hvor er du nå, da? Jeg snik litt. Hæ? Jeg driver og snik litt. Ja vel, sånn spesiell ting å gjøre. Jeg må jo finne... Hvor fjell er du driver med der, du, da? Oi, søren. Du må ikke skrike til meg om hvor du er hen. Ja, men du er jo... Du er døv. Ser du? Nei. Er det et? Nei. Skal jeg vel gå bort til husveggen? Du er ikke bare møkk til vann. Hvertfall, greit, fint. Hæ? Har han gått? Nei, har han det? Han er ikke her. Fant han ikke? Nei, det var ingen oppe her. TV-en, ja. Nå er jeg låst bakdøra, i hvert fall. Ja, det jeg vet at jeg har gjort. Kanskje han så ikke om bæren neste. Du, han Kevin, kommer seg ikke inn. Stopp! Hva? Har du sett bak den sofaen der? Den gjorde sofaen? Nei, det har jeg ikke gjort. Åh, det var ingen der. Åh. Du, ass, nå... Flere stein i steinsamlingen min ved døra her. Nei, mye stein. Ja. Håper ikke han kommer tilbake, da.
Det, du har låst alt, vel? Jeg har låst alt, ja. Ingen problem. Vi kommer nok sikkert til å se natt før en får muligheten til å reise derifra, før... Løp, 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 løp! Kanskje inn i huset med en skuttvesker. Hæ? En svær, svær fent. Hva kan du si nå? IT, han har holdt på å kjøre inn i huset med den der, svær der. Åh, nei! Det er ikke vår, nei, det er det ikke. Hæ? Oi, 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 oi. Han vil hente... Nei. Han driver med noe, da. Hva er det som... det er... Jeg har i hvert fall låst alt nede her, så det er greit, så jeg går opp og ser det. Hva ja, greit, gjør? Han kom hjem svingen på huset, og tenkte han, nei, nå blir det ikke mer i huset å selge igjen. Det er det, der har du et vesentlig poeng, for der er med et problem. Den veggen da, så han kjørte den Big Buden i. Æsj, ja, det må vi... Det er vel litt dårlig på pris. Men, Nei, nå kommer natt! Nei! Jo! Å nei! Kan... Ikke kjøre inn i huset vårt! Nei! Jeg datt ned! Flate, og det der... Herregud, jeg trodde alt skulle rase sammen! Hørte du det der smal, eller? Det var som en jordskjelv, det her. Åh, jeg slo ankeren min nå, vet du. Å nei, jeg går under bord her. Åh, jeg slo ankeren min så fryktelig ned datt ned til det TV-bordet der. Åh. Ikke si at det stopper der nå. Jeg tør ikke å se på husveggene, jeg. Nei, jeg går ned og ser i garasjen på ruta der. Jeg holder meg inne. Oi. Hva kan du gjøre? Gå inn i krogen så jeg får sett. Der, ja. Han reiser. Ja, det gjør det. Nei, men fint. Flytt da, kråka. Du, jeg har ikke tid for sånn tull nå. Nå står jeg fast. Nei, det er kommet løs. Jeg så feit, vel? Går ikke ut, i hvert fall. Jeg går ikke ut over det huset her nå. Å nei, nå kommer det. Å nei, nå kommer natt! Jeg tror jeg stikker ned, tilfellig huset, ja. Au! Å, du, herregud! Det er skrall! Hvordan gjorde det nå? Jesus! Nei! Spring! Der gikk kjøkkenruta! Hørte du det knasal? Nei, hva er det du har gjort? Feil rom! Hva han gjør? Nei, nå kjørte han på ned skiet til huset. Nå har det gått langt over grensa her. Vi har holdt på med det her lenge, men nå, altså, nå. Kevin? Ja, jeg tror vi må flytte. Og det er ASAP. Han reiser. Borti der. Ja. Hvis han tar fart nå? Du, hvorfor så du... Han kjørte på togskinnet. Her, jeg vet ikke hva... Nå kommer natt. Ja, Gud, jeg går ned. Jeg tør ikke være nede, tilfelle den maskinen går gjennom veggen. Å, herregud, han hopper mot huset, Kevin! Oi, jeg snublet, jeg, faktisk. Da må du være verdens sterkeste bord. Det var veldig godt kjøp av deg. Nei, ikke vis det! Vet den at vi er inne? Det tror jeg nærmere ikke at den gjør. Så... Ja, ja. Alt er låst, så han kommer seg i hvert fall inn. Gå seg inn. Det er det beste av alt. Gjem det, så han ikke har muligheten til å se det. Hvis han står og ser inn ruter, så bare gjem det! Nå så han deg sikkert. Jeg tror ikke det. Han driver og sparker i døra, Kevin. Nei. Jo, han driver og sparker i døra inn i... Nei, ikke spring der, det der, han driver og sparker på den døra der. Hvor er du hen? Jeg har gjemt meg i det eneste rommet i huset uten ruter. Flat. Nei. Hva han gjør nå? Hva skjer nå? Jeg vet ikke, jeg. Jeg aner ikke hva han gjør. Han er ved inngangsdøra, rututen. Kevin, kom hit. Kom hit, skal du få juling! Du, nå, hvor er han? Foran døra, kanskje?
Kom igjen, spring. Det er stolen. Flytt deg da. Ja, spring. Jeg må springe. Kom etter meg, følg med. Etter deg? Ja, etter meg, følg med. Jeg hadde bare lyst til å gå og legge meg. Kom igjen. Det er alltid noe. Kom igjen. Å nei, han kommer den der maskina si. Vet du hva vi gjør, Kevin? Nei. Vi setter oss i bilaten, vi kjører på havna. Jeg tror da at vi bare må reise. Jeg tror ikke vi får tid til å... Jeg tror ikke vi kan bare... Grisen. Ja, men vi kan ikke bare her lenger. I hvert fall ikke nå, jeg nekt... Nei, sett deg inn i bilen. Å nei. Kjør. Ja, jeg kjører. Vi her. Vi må bare... Jeg tror vi bare må reise. Jeg skal ta... Når vi er kjemisk på båten, så skal jeg ta oss og få ringt til henne... Nei! Tog! Nå! Takk! Gud! Dette her er så krise, da, Kevin. Det får ikke bort det, Mike. Krise enn det. Ja, jeg vet det. Legg det bak meg, du. Fordi at hvis det skjer noe her nå, så er det bedre... Ja, jeg gjør det. Jeg ligger langt bak, for vi flyr jo vekk som en flue. Ja, jeg kjører ikke fort ennå. Jeg kjører i 60, vet du. Men nå kommer jeg 104 bak deg, da. Jeg bare prøver å se at... Prøver å finne ut om hvor Harry befinner seg. Der var du, ja. Så der, ja. Det blåser i denne bilen da. Nå må jeg bare komme vekk. Den kan fikses. Det kan ikke jeg. Jeg ser ingen nå. Nå ser jeg havna her. Dette her er helt... Jeg har så pulsen nå. Jeg er sikker på at følgere våre hører hjerteslagene mine. Ser du noen? Wow. Nei. Nei. Pass på bilen vår. Jeg går inn og kjøper en billett. Fort. Ja, jeg forter med. Jeg holder bilen i fart til fordi jeg må stikke. Er du her, Kevin? Jeg venter i bilen. Jeg kommer. Ja, nå er billetten din. Ja, greit. Var den dyr? Nei. Det er samme prisen som i stad. Ok. Her. Takk. Samme ferga, hun står og venter på oss. Å ja. Så da er det bare å kjøre. Kjører vi, så... Men det som er nå, da, at bilaten måtte lasses til andre, så slik at du vet det. Så vi må bare kjøre bort, og så skal vi gå over til ferga. Ja, bilen kan bare stå her, men så det går fint. Vi skal bare parke det her, fikk jeg beskjed om innmellom det er gule. Så skal jeg ta bilaten ombord. Kan det stå her, ja, der på siden av deg? Sånn. Ja. Så er båten... Og der, ja? Ja, vi skal bort hit, så kan vi gå. Ja, jeg ser det. Dette her var hardt, ass. Så fint å være med det vannet her nå. Du! Ja? Se bak deg. Hæ? Du, Harry!